Hon är inte Milly? Nej, men vi har fullt sök ute. Så prøver vi å få tak i Sven, her oss. Men legekontoret sier han har fri noen dager. Han er sånn en friluftsfyr med camp ute i skogen. Og... Så jeg vet ikke. Hedda kan vite det. Hun har pleid å dra ut til han. De er jo ganske nær. Det er jo et jævlig bra tidspunkt å skru av telefonen på. Er det noen andre som kan vite hvor den campen er? Børge. Børge? Børge Svanir. Han har full kontroll over alt som skjer i skogen. Ta og ringe han. De må ha noe mat. Faen, ikke spist meg ned, vi. Se hva som lå under. Kom. Kom.